jag ska pröva att spela hard på något, men... När har vi rusher då? Ska vi vänta tills sen... Det är det som är det vanskeligaste, att jag är inte vant att spela med... Men du vet vad fan andra hör du hela hardbotten här då? Nej, du ska egentligen scout så jag kan göra det. Hva med å offre en drone, da? Det er bedre for deg enn det er for meg, da. Jo, jo. Skal jeg bygge lab med en gang, kanskje? Man får hake på den gynslige banen her min en gang til. Jeg skal begynne på en ny barrax. Jo, jeg trenger egentlig to. Det er så jævlig mest. Bare ikke så. Og så må jeg bygge reaktor. Nei, jeg skal trekke den først. Håper ikke jeg får noe rush på meg her. Nei, hvis vi får, hvis de går full rush, så er det helt bedre. Da hadde deg kommet, ikke helt ennå, men nei, 30-ish sekunder. Man må større ut av ringgangen, da. Nå bygger jeg min første moradur, så andre moradur. Kanskje det er helt av med den moradurbyggingen, da. Og så må du utvikle TechLab og få concussion shells på din mening. Er det jævlig oppe? Det er jævlig oppe. Slow. At den blir treft har slow på at den. Åh, kom igjen, nå trenger jeg meg gass. Åh, nå har jeg rast økonomien igjen. Åh, det er jævla gassen. Smerte. Fomla litt, jeg prøvde meg på for mye ting, sånn. Ja, nå er jeg marin og to marauder her, da. Veldig bra. Det er en øker da, altså. Nei, jeg har ikke en, men jeg begynner nå. Og så skal jeg bygge konkurser selv. Og så må jeg bygge en ny marauder. Så kommer han der, er du ferdig? Jeg har litt lyst på fakt. Dette jeg må ha for å bygge medie... Jeg trenger først factory, ja. En factory som skal opp. Åh, jeg trenger masse glass. Tror jeg venter litt når det... Jeg burde egentlig tenkt på en ny base, kanskje. Jeg stikker ned hvis jeg gjør det. Ja, det er det. Det er ikke lurt, jeg har ekspandert allerede, men... Og begynner å bygge som lopp. Nå? Så jeg gjerne sent da. Nei, men min produksjon går veldig når jeg først begynner. Ja, det er sant da. Og så har jeg skippet et fart. Det gir faen ikke min. Åh, det er jævla supply-depoer, nå glemmer jeg helt det. Jeg har i hvert fall litt units da. Hadde jeg rushet, så hadde jeg døvet da. Åh, nei, han var ferdig. Hæ? Du skal bygge mens den er i gang, og så kan jeg ikke bare bygge meg i gang. Det burde vel egentlig oppgrade... Er det... Hva skal det være til en tid som viktig er å oppgrade det da? Det er spørsmålet. 9. Mm? 9. Nei, faen. Er det det? Mm. Nå må jeg ha den jævla engineering ben da. Altså, bare viktig at du burde ha flere. Jeg må ha i hvert fall ha to eller tre sånne evolution-tip. Evolution? Ja, det er min intention day. Nå blir du attacka, jo. Ja, da skal vi ut snart. To serve, vet du. Da gjør de samme som meg, da. Da kan du egentlig se på tempoet mitt, for de har serve. Ja. De har samme type bilder som min.
Nå angriper deg min base, eller noe? Jeg kommer. Ja, jeg kommer en gang, så... Faen, jeg skulle slite med det i mineralene nå da. Kommer en press ut arbeidere her nå. Er det hull i muren? Kan jeg ikke sette deg der? Og den her. Marines gain 100 life, den er jo litt syk. Fintech er jo neste uke, så er det life. Jævlig dyr, da. Og så må jeg bygge selvfølgelig supply depot. Det kommer ikke sånn at bomber det. Så bare get out! Kan hende største arméen da? Det er spørsmålet. Det er ikke litt enn. Men jeg prøver å... Jeg har 17 sterkings. Sånn bra sterkings. Det er jeg. Jeg har ganske mange dårlige. Men jeg velger å tro jeg tar deg igjen på talen. Og så har jeg fått litt en del både da, sånn speed og range og litt bra. Jeg tror mange unit ser ut i talen da, men mangler enn meg. Er det? Ja, hører du ikke det? Oi, jævlig alarm da. Ja, det kan du. Ta med den på klokka 3. Hæ? Hvor faen skal du ha en alarm på klokka 3? Du, Remo, du faen spør meg. Jeg var fikk jævlig sakker det. Og så må vi måtte lade litt førstøtten i, vi må ut og drepe basen. Ja, jeg som sagt har vært på signal for deg. Ja, da går vi ut. Ja, gi meg 2 sek da, så jeg kan. Jeg begynner å gå oppover. Jeg skal prøve ganske først. Jeg går til midten først. Da vil vi gå opp til midten, og så bygger vi fortsatt til basen. Ok, da setter jeg bindestrek A her. Den har fire. Nei, han er en supply-fyr, han er støtt til bygd i strekk. Det er ikke så skjønne. Der, var det grik. Bare engage i fotball. Ja, jo. I am pestil. Bare ikke så jævlig. Fort! Ok, men nå har vi satt, standpunktet her, sant? Så bare press på måten, nå er det en jævel der oppe. Oi faen. Han har sikkert en press på noen. Er han her, eller? De har bygd her ute. Her, ja. Her, ja. Kom igjen! Ja. Vi kommer mellom. Få ned den jævla greiene. Jeg har en øke anti. Yes da. Kom igjen. Vrak, det som kan vrake. Send opp det få julka du har. Nei, jeg sender opp enkel. Faen, hadde ikke flere enn det her. Vi mistet jævla mange. Men vi mistet alt, nesten. Ja, det gjorde jeg da. Er dette her? Men jeg trodde jeg hadde bare mye mer enn det som var... Numbers,
Steampack, for alt det er verdt. Faen, vi starter det jævlig langt vekk hver gang da. Jeg tenker 100 år å gå opp, vet du. Nå skulle jeg begynt å tenke på Siege og sånt, tenker jeg. Jeg driter deg larvene da, faen, IQ. Ta deg der arbeidet da. Jævla mineralkris igjen her da. Move, for faen. Helvete, faen skal jeg bygge nå da? Nei, det var feil unit. Ja. Du kan bygge det. Det kan egentlig du er. Og du. Your allies er meg da. Faen jævla, det er spredd folk om ikke sånn. Det er vel egentlig bare å sette deg opp, vet du. Nå er det bare å... Gjør det bra! Oh, it's all. Oh, my lord. Man. Får ut. Der du vekk, ja. De jævla ultralistene rekker om grann ting. Hæ? De jævla ultralistene rekker i grann ting. Det er faen så sjukere. Hi-ha! Skålskyen.